Deier. Deier. Det har nettopp vært skolestart, derfor er det masse nye studenter i byen. Så vi tenkte å ta en liten test på hvor flinke de er på bergenske ord og uttrykk. Hvor er du fra? Jeg er opprinnelig fra Tønsberg. The UK. Skåbund. Russia. Netherlands. The Hadeland. Lillestrøm. Er du klar for en liten quiz på noen ord? Ja. Ja? Yeah. Do you know what bus means? Bus? Like a public transport bus? Ja, søppel. Det er søppel. Ja, søppel. Bekkelokk. Kumlokk. Bekkalokk, bekkalokk. Nei. Is something with gathering and... Oh. Hva med deier? Det er vel pipper? Ja, veldig. Could you repeat that? Deier. Something with this. Something with death! Great, like not good if something like wasn't going well. Du sier at det er en kroppsdel. Nei, jeg har ikke feil. The brain? Mm. Your leg? It means boobs. Alright! Brain, okay. Very close. Det er viktig, viktig ord å kunne. Ja. Jeg har pupper. Åja, pupper, ok. Det må jeg kanskje lære meg. Humlepung? Det vet jeg heller ikke. Er det også en kroppstel? Nei. Det er ikke lommebok? Det er noe man er. Humlepung? Vet ikke, klumset da. Jeg har ikke hørt det før. Ja, den var litt dust, liksom. Humlepung? Mm. Ok. Jeg kjenner det bare igjen fra en type sider.